Det er en varm dag. Sola står høyt på himmelen. Intet vindpust svaler. Ingen skygger gir ly for de nådeløse solstrålene. Garcia tørker svetten fra pannen med håndbaken og lar blikket gli over hustakene og videre utover mot horisonten, mot vest, mot havet som han ikke kan se. Så bøyer han seg over arbeidet igjen. De gamle hendene jobber fort og nøyaktig. Han gjør seg flid. Han smiler mens han arbeider og lar tankene vandre langt. Til steder han aldri har sett. Til land han aldri har hørt om. Og mens han tenker, glir kniven over trestykket han holder i en egen rytme.